Ja, René. 9-3 i kampen nummer 2 i slaget om Østfold. Da har vi 2-2. Hva kan du si om kampen i dag? Jeg føler i to perioder så var det veldig jevnt. Kunne bikket begge veier. Det var mye utvisninger. Vanskelig å få noe tak på det. Sånn, vi mistet rytmen hele tiden. Synes altså, dommeren blåste litt mye, synes jeg. Kunne kanskje latt det være litt mer derby, men greit nok. De har fått sine nye regler de skal overholde, så sånn er det. I tredje periode så er det jo den dagen der du legger inn lotto og vinner alt liksom. Så det var gøy da. Det var liksom vår periode, alt hoppet vår vei og powerplay-scoringer og... Nei, så det var gøy. Det var en periode hvor du nesten var ute på isen. Var det den seks mann på isen-situasjonen? Var du nede til det? Ja, vet du hva? Jeg angrer litt på det. Jeg synes han var billig, men jeg sett meg i priset, så hadde dommeren rett, så jeg ber om unnskyldning for det. Men jeg ble litt het der jeg, en periode, men jeg følte at de satt, liksom, det er 2500 mennesker i halen, i hornmusikken, alt der er liksom, og så blir det liksom litt feil fokus da, så det synes jeg var litt trist. Men så synes jeg, tredje periode, den har å få spille, og folk, fantastisk ramme, med masse folk, og at de kan gå av fra å huske at vi skårer 9 mål, det synes jeg er kult. Hva kan du si om stjernepublikum i dag? Nei, det er fantastisk. Når er det vi måtte vente på å starte tredje periode fordi at isen skulle fryse, for det er så mye folk her. Så det er jo fantastisk. Og stemningen av de kjørte bølgen, og det er jo fantastisk rammet av Fredrikstad-folk i dag, så det var gøy. Godt nyttår. Takk og ligge med deg. Ja, David. 9-3 i kampen nummer 2 over Sparta i slaget i Østfold. Ta oss litt gjennom matchen. Nei, det var jo ställningskrig i början, men... Första perioden, jag tycker egentligen vi kommer ut bättre och kontrollerar, men så blir det mycket utvisningar och lite dålig rytm i spelet. Och så andra så tar vi över mer och mer, och i tredje så får vi catch-up-effekt och får liksom för utdelning för jobbet vi har gjort genom hela matchen. General Ciampini, great third period today. To take us through the period. Yeah, I think once we kind of got one there, we knew that they were going to stay be back on their heels, so it was important for us to get the first one and then to keep pressing. And obviously, you know, situations like that or games like that, it's not that easy for the other team. I've been there too, so one thing starts going wrong and then it just kind of unfolds. And we kind of got lucky, and I think our special teams did really well tonight. We did a really good job on both ends, power play and penalty kill. So yeah, obviously you don't want to keep it that close the whole game, but definitely like the way we finished. And I really liked the effort in the third. What about the crowd today? Yeah, that was unbelievable. I've never been a part of something like that, so that was really special. And hopefully we can get some more fans going like that, more games, sorry, like that. You know, we the players appreciate it, and we hear them the whole game, and I think it really adds to the confidence and the momentum swings for us. So hopefully we can continue having a lot more crowds like that. That was really fun. That's a game I'll never forget for sure. Happy New Year. Thank you. Same to you.